uken. Klar. En. To. Kjør. Omstart. Det er omstart. Omstarten ble forårsaket av ekvipasje nummer 1, Robert Larsen, med NY Royal Flush. Dårlig volting. Kjør til nystart. Klar. En. Omstart. Det er omstart. Omstarten ble forårsaket av ekvipasje nummer 1, Robert Larsen, og NY Royal Flush, som blir bortvist fra banen. Da er hest nummer 1, NY Royal Flush, strøket i spillet, og vi kjører til ny start.
Klar. En. To. Kjør. Da kom vi i gang med V75-finalen og KN Stensruds æresløp. To Papillon EV som eneste strekhest er naturlig nok i føringen. Nummer 9, Seire Heldia. Storfavoritten har fått en pangstart sammen med Patrick Larsen fra 20 meter tillegg og kommer opp utvendig og får overta uten sverdslag i utgangen av første sving. Nummer 9, Seire Heldia, i trygt plassert i teten. En Papillon EV i lederyggen, følges av 8 Locomotion, 7 Greed, deretter 4 Su. Så har vi nummer 8, det er det ikke, de har nummer 7 Greed, ja, i femte. Nummer 11, Klerken er det som er i femte par innvendig. 7 Greed i dødens posisjonen, følges av 6 Custom Cash, 12 Let Me Go, deretter nummer 14 Golden Dream ME. Så har vi nummer 13 Luke Holeryd, avslutter gjør 10 Nelson Catch Me. Vi har passert 1000 meter på 16.2 etter den første 500 meter som gikk litt saktere. I nest siste sving med full kontroll i øyeblikket for storfavoritten 9 Seire Heldia, som jager sin 10. seier i karrieren. Ut i tredje spor med nummer 6 Custom Cash, følges av 14 Golden Dream ME og 10 Nelson Catch Me. Nedover siste bortre langside hvor farten skrus litt opp, skrus suksessivt opp nå. Nede i 13-14 tempo er 9 Seire Heldia, som ser helpigg ut i tet. Skygges av 2 Papillon EV. Ut i tredje spor så er det ikke noe særlig framdrift for 6 Custom Cash. Det betyr at de må ut i fjerde spor, Golden Dream ME og 10 Nelson Catch Me. Men da stikker Patrick Larsen unna med nummer 9 Seire Heldia, men henger på og gjør 2 Papillon EV, som pleier å ha en polett til slutt. Så vi ser om han kan klare å utfordre storfavoritten også. 9 Seire Heldia, Patrick Larsen må jobbe med sin hest. Tor Arne Eggen er på offensiven med 2 Papillon EV, men kan han virkelig true storfavoritten? 9 Seire Heldia har fortsatt grepet. 2 Papillon EV prøver alt han kan. Jubel fra Patrick Larsen, naturlig nok, som innfrir med storfavoritten 2 Nummer 9, Seire Heldia, vinner foran 2 Papillon EV. Hjemme på seremoniplass så har jeg et ganske kjent ansikt. Men en veldig kjent stemme, Sten. Velkommen. Ja, det stemmer deg. Gamle løpsleder, som har pensjonert seg fra Orkla, i hvert fall. KN Stensruds æresløp. KN Stensruds æresløp har jo gått siden 1951. Og KN Stensrud, han var en bondesønn fra Nedre Eiker, og flyttet til Trondheim i 1924. Og da kjøpte han Britannia Hotel, og i 27 så kjøpte han Leangen Gård. Og ved å kjøpe Leangen Gård så var han også med å utvikle Leangen Trabane i 1931, og er vel en av dem som har stått bak mye av hestavl og mye av interessen rundt travet og Leangen Trabane. Så han husker vi med godt minne. Han hadde i sin tid ganske mange hester, ikke? Ja, det sies at han hadde i sin tid ca. 500 travhester i Norges land. Så da kan du kalle det for en ordentlig hestekar. Han hadde litt av en betydning da, for Trønders travsport og det vi kjent som Leangen Travbane. Ja, han gjorde det. Og
Han var jo sånn at enkelte løp seiden alle hestene. Og det kunne vært 10 hester I et løp, og han eide alle sammen. Og da var det jo alltid garantert seier. Så han hadde mye morsomt, tror jeg. Og det klart at den hesteinteressen har jo blitt fortsatt opp gjennom årene. Så faren min kom jo inn senere og var styreleder på Langen Trabane. Og jeg jo tredje generasjon. Men nå har jeg altså fått nok, så jeg gjør noen gjestevisitter bare. Veldig fint at du tar I turen og deler ut fatet. Takk, bare hyggelig. Det ble vunnet. Klart for dagens siste seiersintervju. Vinner av KN Stensruds æresløp, Saire Heldia. Og I det Patrick Larsen kommer inn I restauranten, så drar vi på skikkelig en siste gang. Kom igjen! Med oss, som nevnt, med oss for å dele ut sølvtøyet, så har vi Sten Stensrud I forbindelse med KN Stensruds æresløp, som da har premie til både eiere, trener, kusk, oppasser. Og Patrick Larsen, gratulerer så mye. Tusen takk, tusen takk. 50 meter før mål. Kjører din. Nei, jeg gjorde en jævla feilbedømmelse inn på siste sving, det Det at den her kostet meg seien, jeg var mer redd for brekken, og ja, jeg undervurderte den, den I rygg på meg, så jeg ble rettet en kjempegod hest. Men da sitter du bak en hest som står for deg. Ja, det jævlig for innmelding du blir meldt på, og alle forventer han skal vinne, og det et jævla press på en, så det deilig å kunne innfri litt grann. Og det gjør du allerede fra start, får du I tet I utgangen av første sving fra 20 meter til legg. Ja, men vi traff perfekt, og han løste bra, så jeg har aldri noen gang, jeg har lest meg til mange kloke eksperter, som har vært bekymret for voldestart på han. Jeg har aldri tvivl på han et sekund. Jeg har vært helt sikker på, at han skal vinne fra så startlistene, så det deilig å kunne sette ekspertene litt på plass også. Det fortjener en liten applaus, ja. Hvordan det å sitte bak en så fantastisk hest som Saire Heldia? Vil du låne min hjelm? Gjerne. Ja, fordi du kommer ikke til å gå på et par dager, du kommer til å fly resten av uka. Gratulerer så mye. Takk. Sitter man bak Saire Heldia, så flyr man I flere dager. Her har vi med oss Lars. Gratulerer. Jo, tusen takk. Løpet I dag, Patrick kjører seg rett til tet, og der blir han sittende. Ja, han enormt flink. Han jo en av de... Han jo Norges fersk Norgesmester. Han Vi stoler på han. Og det hesten også? Ja, han jo vært enormt god. Selv om du aldri skal ta ut noe på forskudd, men han vært enormt god. Og inne på med Patrick her, og din reisen med Saire Heldia siden han kom til Norge. Hva prøver å beskrive det? Det litt vanskelig å beskrive. Vi kjøpte jo en hest som vi trodde vi skulle ha veldig tro på. Men han har jo vekst ekstremt med oppgavene takket være Kim Pedersen, da, som har gjort en enorm jobb av. Vi har en stalljente som heter Oda, som hun bor jo med hesten og helt enorm. Så at, det har vært et ekstrem utvikling på nå. Vi gleder oss for hver gang han skal starte. Kult å ha en vinnende hest I en V75-finale når det... Det sånn leven som det I restauranten, eller? Ja, det har vært helt enormt. Det jo her det jo en av dem som virkelig har masse folk, og det positivt for transporten I dag, da. Gratulerer og velkommen tilbake. Vi håper vi ser dere igjen. Ja, det gjør vi helt sikkert. Ha det bra. Få prate litt videre med eiere her. Saire Heldia, et eventyr. Ja, det der et eventyr som jeg så heldig å få være med på. Etter 55 år I trave, så var det en glede å få være med på det der. Jeg har også lyst til å si, slå et slag for andelshest, som var tema her I dag. Da.
det her jo et typisk eksempel på en andelshest som Kim og folkene rundt har lyktes bra med da. Og Stall Saire, dere 10 eiere som jeg har forstått en ting å reise på løp sammen, men det på en måte det sosiale også, antar jeg. Definitivt. Vi så heldige at vi har vunnet Rikstotoløp I 3 land I år. Og hvis det her eventyret fortsetter nå da, så skal vi til Tyskland og starte en sånn Breeders' Crown I høst. Og så, da får vi være med på litt av en reise. Og da antar jeg at brorparten av andelslaget reser ned. Du, det jeg nesten helt sikker på, pluss en del til. Uansett, gratulerer så mye. Tusen hjertelig takk. Det her var en stor ære. Vinner av KN Stensruds æresløp, Saire Heldia, Kim Pedersen, Stall Saire, Patrick Larsen.